Jeg har blitt bedt å snakke om virkninger av cannabis som var mindre kjente, eller mer kontroversielle, eller mindre dokumenterte. Så kort og godt så har jeg blitt bedt å snakke om ting jeg kan lite om. Så det kan gå veldig kort. Blant alle de tingene jeg kan lite om, så er det en som kanskje jeg kan litt mer om enn de andre, og det er jo da cannabis og hjertekarsykdommer. Og grunnen til at jeg ble opptatt av noe så sær som cannabis og hjerte, det er fordi jeg jobber med rettstoksikologi, og da analyserer vi blodprøver fra dødsfall som er uavklarte dødsfall, folk som er død og ikke er helt opplagt hva de har død av. Og disse blir da rettslig obdusert, og så sender de, obdusenten sender en blodprøve til oss, hvor da blir analysert, og er da min jobb å tolke det, det vil si å si hva som har blitt funnet i blod, og om det har noe med dødsfall å gjøre. Så kort etter at jeg begynte på rettstoks for 10 år siden, så kom jeg bort i en sånn sak. Og da var jeg bort en gutt som var en tenåring, som var funnet død, om morgenen hjemme i sengen sin av sine foreldre. Og det var da kjent at han hadde brukt ulovlige stoffer, men det var ikke noen detaljer rundt hva han hadde brukt. Ingen kjente sykdommer hadde han, heller ikke noen hjertesykdom i familie eller andre sykdommer i familie som kunne tilskrives døden. Ved obduksjon så var hjertet noe forstørret. Det var ikke noe tegn til åreforkalking, han var veldig ung, han var 17. Og når vi analyserte blodprøven, så fant vi bare THC, altså tetrahydrocannabinol, som er virkestoffet cannabis, og ikke noe annet enn det. Så det var jo mystisk, men det var jo ikke noe jeg kunne si utover det obdusenten sa. Kort tid etter så fikk jeg en ny mann, en litt eldre mann denne gangen, en 39 år gammel mann som ble funnet død hjemme da, foran fjernsynet. Han bodde alene. Han hadde ingen kjent hjertesykdom, men nylig hadde vært sykemeldt fra jobben på grunn av skuldersmerter i venstre skulder. Og samme dag som han døde, ble han kjørt hjem med en kollega fordi han hadde vondt i skulder. Ved obduksjon så ble det funnet at han hadde gjennomgått tidligere et hjerteinfarkt som han ikke hadde visst om, og at han hadde en fersk hjerteinfarkt også. Det samme et forstørret hjerte. Og da var det utbredt åreforkalking i blodårene. Og det var ingen informasjon om at han brukte noen rusmidler i det hele tatt, men vi fant i blod også THC igjen, tetrahydrocannabinol, som er det virkestoffet cannabis, og ikke annet. Så jeg begynte å diskutere dette med mine kolleger, og har dere noen gang hørt om dette her? Og det svaret jeg fikk i 1990, der var det i hvert fall at det er ingen som dør av cannabis vel. Jeg er jo litt sta meg, så jeg var litt nysgjerrig på dette her. Så jeg gikk tilbake og så tok ut alle saker som vi hadde i de siste 4 år, som var påvist cannabis i blod og ikke noe annet enn cannabis i blod. Og så så jeg, hva har de dødd av, disse menneskene? Og jeg fant jo 35 saker, og fant ut at 9 av dem var selvmord, 9 var ulykker, 7 var annen sykdom som kunne forklare dødsårsaken, 6 var ukjent årsak, bare plutselig død, ukjent årsak. 3 var mord, og 1 var det ikke noe informasjon om. Så det som var interessant for meg var disse 6 som ikke var noe årsak, og var plutselig død. Så jeg tenkte jeg skulle gå videre med de. Jeg gravde litt i litteraturen, og det var jo veldig lite å finne om hjertesykdom og cannabis. Men det var en mann i 1975 hadde gjort veldig interessant studie. Og det gikk på at han hadde tatt pasienter som hadde angina, som hadde da hjertekrampe, og som da røykte både tobakko og cannabis. Og så hadde han gjort et eksperiment hvor han da lot dem sykle på en ergometersykkel, og så hadde han målt forskjellige hjerteparametre, og så hadde han sett hvor mye de greide, hvor lenge de hadde å sykle før de fikk vondt i brystet. Og så gjorde det samme 2 andre dager, men den første gangen, rett etter at de hadde røykt vanlig tobakk, og siste dagen rett etter de hadde røykt en cannabis-sigarett. Og da fant han betydelige forskjeller mellom cannabis og tobakk. Både cannabis og tobakk, hvis dere ser dere pilen? Ja. Både cannabis og tobakk økte oksygenbehov i hjertet. Det er jo hjerterat, altså hjertehurtighet ganger blodtrykk.
Så det økte oksygenbehovet i hjertet, men cannabis økte det mer enn tobakk. Cannabis økte det med 54% og tobakk 36%, og det var betydelige forskjeller. Når det gjelder også prestasjon, som de, hvor lenge de greide å sykle før de fikk vondt i brystet, så var det jo, ja, nå har de flyttet seg hele, alle, men det skal være 50% nedsatt på cannabis og 23% nedsatt på tobakk. Så det var mye mer nedsatt evne til å sykle før de fikk vondt i brystet med cannabis enn det var med vanlig tobakk. Så det var jo veldig interessant, men denne mannen fikk ikke så veldig mye, altså ingen som fulgte opp så veldig mye på det i 1975, bortsett fra noen få saker. Det var noen få saker i litteraturen som hadde da forklart, det var folk som hadde kommet på akuttavdeling, og som gjerne hadde hatt et infarkt rett etter å ha røykt, eller mens de røykte. Og det er jo litt viktig det poenget, fordi ingen 40-åring som kommer til sykehuset med et infarkt forteller legen, jo, jeg røyker cannabis, for det er ingen som skjønner at det er noe relasjon. Så det er ingen leger heller på Ullevål som spør sine pasienter som kommer med infarkt, du, har du røykt cannabis, eller røyker du cannabis? Så dette er jo veldig sporadiske funn som har blitt helt tilfeldigvis oppdaget, fordi dette har skjedd veldig nær cannabisrøyking. Dette er de gamle studiene. Så publiserte vi også en studie fra Norge med 6 tilfeller som vi fant, som kunne ha vært dødsfall, som kunne skildes hjerteforstyrrelser. Og det som kommer som mulige mekanismer, det er at cannabis øker hjerterytme, og samtidig fører til en perifer utvidelse av blodkar. Det betyr at det er mye mer blod ut i musklene og periferien til fortrengsel for hjertet. Vanligvis når dette skjer, det er veldig litt svimlet, det er sånn som når du reiser deg fort. At det er veldig mye blod i periferien, men veldig lite sentralt, så blir man svimmel. Og det vanlige mekanismet, det er at kroppen forstår det veldig godt, og da det de gjør, at det er en sammentrekning av blodårene i musklene og periferien for å øke da tilgang til blod sentralt på hjertet. Men det er sånn som cannabis blokkerer. Så cannabis fører til en perifer utvidet av blodkar, og de greier ikke å skjønne at det blir for mye av det, at det blir for lite blod til hjertet. Så det blir en blokkering av den mekanismen som vanligvis inntrer. I tillegg så er det jo også visst at cannabis kan føre til arytmier, altså hjerterytmeforstyrrelser. Dette her fører da til at oksygenbehovet i hjertemuskel øker, fordi hjertet går fortere, og oksygentilførsel via blod er nedsatt, og dette da fører til enten angina eller i verste fall et hjerteinfarkt. Etter at vi publiserte dette i 2001, så har det kommet ganske mange andre som har publisert, særlig fra akuttmedisin, som har publisert også tilfeller som ligner, eller noen har dødd, andre ikke, men hjertesykdom. Og enkelte tilfeller er ikke egnet til å vise at kausalitet, også at det skyldes cannabis, men det er en pekepinn. Det som har kommet imidlertid i år, og som er mye mer slående, det er en mann som har gjort en veldig flott studie med 2000 pasienter. Han har intervjuet 2000 infarktpasienter mens de er inne på sykehuset etter første infarkt. Og de har undersøkt dem veldig grundig og har jo fått dem til å svare en veldig lang spørreskjema, hvor blant annet så tok de for seg cannabisbruk. Av disse 2000 så var det 52 som anga å bruke cannabis, og det han har gjort, det er å følge dette her i 4 år, å følge opp disse mennesker og se hvor mange som dør av de som bruker cannabis, og hvor mange som dør av den gruppen som ikke bruker cannabis. Og det han har funnet, det er at de som røyker cannabis mindre enn en gang i uka, de hadde 2,5 ganger så høy risiko for å dø i disse 4 år etter hjerteinfarkt, sammenlignet med de som ikke brukte cannabis. Og de som brukte cannabis mer enn en gang i uka hadde enda høyere dødelighet enn ikke røykere av cannabis. Og det som har styrke med dette studiet, at det er veldig bra kontrollert. De har spurt om alt. De har spurt om bruk av andre rusmidler, de har spurt om tobakk, de har
tall på alle sykdommene som kan få hjerteinfarkt, så alt dette her har blitt tatt i betraktning, og likevel så finner man en økt risiko. Så jeg tror at kanskje av de sære tingene så er nå denne der den best dokumentert, at cannabis har en effekt på hjertet, og at den kan være uheldig hos folk, særlig hos folk som har hjertesykdom, enten de vet det eller ikke vet det, for det er ikke alltid man vet det. Hjertekarsykdommer, det er ikke bare hjerte, det er også årer i andre steder. Jo, en av de stedene hvor det er det store problemer, det er jo da hjerneslag, også blod og årene i hjernen er også affisert. Her er det ikke så veldig mye gjort, men det er publisert veldig mange tilfeller hvor folk har fått slag i nær tilknytning til røyking. Og veldig mange av de har faktisk blitt bra etter slaget, altså det har vært en sånn sammentrekning av blodårene som har gått over etter dager og timer, mens andre har fått et hjerneinfarkt og blitt redusert av det. Men her er jo beviset mye svakere da. Man har jo vært veldig interessert i å se på gjennomblødning i hjernen hos cannabisbrukere, og her er jo dette er gjort hos kroniske cannabisbrukere som ikke har brukt cannabis den dagen i hvert fall, men det er tunge brukere. Og man har sett at det er økt motstand i blodårer i hjernen og en nedsatt gjennomblødning av hjernen. Og dette har blitt satt i sammenheng med at det er en viss kognitiv svikt hos kronisk cannabisbrukere. For å gå videre med det med kognitiv svikt, så vet vi jo det at akutt inntak av cannabis har jo effekt på hukommelse, oppmerksomhet og evnen til å løse oppgaver. Og vi også har store indikasjoner på at kronisk bruk fører til en moderat svikt i kognitive tester og synlige forandringer i enkelte hjerneområder. Det er noen som har ment at disse kognitive svekkelser de bare ses hos de som i utgangspunktet har en ganske lav IQ-score, det vil si at det blir synlig hos de som er litt mer marginalfungerende fra starten. Det er diskusjon om det. Men det som er ikke så mye diskusjon lenger, det er just disse hjerneffekter av cannabis. Og her har jeg tatt med et bilde, jeg vet ikke om dere ser det bra, men her er det jo tatt en studie hvor det er også fra i år faktisk, hvor de har tatt 15 langtidstunge brukere, og det er folk som har brukt mer enn 5 joints daglig i 10 år, så det er folk som har brukt mye. Og så har de brukt, og så har de ikke annen misbruk, det er veldig viktig, de har brukt det ikke andre rusmidler, og det er ikke så lett å finne. Og så har de brukt da 16 andre mennesker som var normale kontroller, som ikke har brukt cannabis eller noen andre rusmidler. Og det de har gjort, det er å måle størrelse på visse deler av hjernen. Den ene heter hippocampus, den andre amygdala, og det er deler av hjernen som er veldig involvert i hukommelse, og veldig involvert i den hukommelse som vi bruker når vi skal løse et problem, så skal vi ha flere ting i hodet på en gang. Den type hukommelse er jo hippocampus veldig involvert i. Så de har jo målt da disse hvor store disse hjerneområdene er, og de har funnet at de cannabisbrukere, som er de grønne prikkene, de skårer ganske mye lavere i volum på disse hjerneområdene enn normale kontroller. Videre så har de funnet at hvis det er plotter ut hvor mange joints du har røykt til i løpet av livet, som da jo blir veldig, veldig mange da, noe med så mange år, så er det jo en viss sammenheng mellom hvor liten det området av hjernen har blitt, hvor mye det har skrumpet, og hvor mye røyk du har, og hvor mange joints du har røykt i løpet av livet. De ble også testet samtidig, og brukere skåret høyere på sånne lette psykotiske tegn, og de skåret også mye lavere på hukommelse i forhold til kontrollere. Når det gjelder lungekreft, så er jo en viss økt risiko, det er jo kanskje noe dårligere dokumentert, men noen mener at det er en viss risiko for lungekreft fra cannabis som er noe høyere enn den som er for tobakk alene. Og her har man sammenlignet, og det kanskje som er det viktigste å si herfra, jeg skal gå litt sånn fort gjennom, men det som er viktig her er at de som begynte å røyke cannabis da de var yngre,
en 16 år, hadde de 10 ganger økt risiko sammenlignet med de som begynte å røyke etter fylte 21. Så her ser det sånn det er nå. Men altså risiko, økt relativ risiko for lungekreft, den er jo litt økt, antageligvis det er det, men den totale risiko er veldig lav. Så selv om vi øker det 5% eller 10% eller 14%, så er fremdeles risiko for lungekreft veldig lavt. Men det kan se som er kanskje noe mer enn tobakk alene. Cannabis og schizofreni har jo blitt sagt mye. Det var et stort undersøkelse i Sverige av 45 000 vernepliktige som ble fulgt opp i 15 år, og som da antydet ganske sterkt at det var en relasjon mellom røyking av cannabis og schizofreni. Den har blitt veldig kritisert, det har vært veldig mange meninger, og ingen som vet om schizofrene. Er det slik at folk liksom har en lek for schizofreni først, og at de har mer lett for å begynne å røyke cannabis, eller hva som er først? Så har det vært veldig mye diskusjon. Dette ble gjort faktisk i 75 og fulgt opp senere. Og i 2007 så ble det gjort en litteraturoppsummering på hvordan var litteraturen på det med cannabis i psykose, og man fant noe økt risiko for psykose som personer som har prøvd cannabis, mens de som har røkt cannabis regelmessig hadde jo kanskje litt klarere risiko for psykose. Det er også veldig lave risikoøkninger. Hvis du ser her er jo mange studier med mange mennesker, og man prøver liksom å lage en oppsummering av alle sammen, og dette er jo da midtpunktet, så alle som faller på høyre side betyr at det har litt økt risiko i forhold til schizofreni, og de som, hvis, den som havner på venstre, det er at det ikke er økt risiko i forhold til schizofreni. Så de fleste studier konkluderer at det er litt bittegrann økt. Og hvis du da, dette er jo gjort med de som sier at de har brukt cannabis noensinne, men hvis du tar de som sier at de bruker cannabis regelmessig, så ser du litt klarere effekter. Da ser du av og til at det øker noe. Ellers har det også blitt mye snakk om depresjon og selvmordstanker og selvmordsforsøk, og der er jo dokumentasjonen enda svakere. Det har vært noe antydning til det, at det kan være en viss assosiasjon, men ingen direkte sammenheng har blitt vist. Så litt på tampen, jeg var på den internasjonale cannabiskonferanse på mandag, jeg vet ikke om noen av dere var der, men da var det jo Michael Gossop som snakket, og han fortalte om en studie som ble gjort i 1894, altså 114 år eller mer, jeg vet ikke, Indian Hemp Drugs Commission, og det var en stor studie som ble gjort som regjeringen i England bestilte den gangen for å belyse cannabisproblemet allerede da. Og disse menneskene, de greide å skrive 3000 sider om cannabis, og de hadde intervjuet alle mulige mennesker som var involvert i cannabis, alt fra produsenter til brukere til alle mulige mennesker. Og de konkluderte med den konklusjonen her, at moderat bruk har ikke negative effekter på psykisk helse, men forverrer tilstanden til de som har psykiske plager. Og at overdreven bruk fører til mental instabilitet. Og jeg tenkte jo på mandag at vi har ikke kommet så mye lenger, egentlig. Så her er vi. Det er støa ennå. Så helt til slutten så vil jeg ta opp et cannabiseffekt som er potensielt veldig dødelig, og som ingen har forsket på. Og det synes jeg er veldig alvorlig. Så vær så god. Takk for meg.